God kveld og velkommen til Dagsrevyen. Statsforvalteren skal undersøke om flyktningvedtaket i Drammen i går er lovlig. Ja, et knapt borgerlig flertall i kommunestyret bestemte at flyktninger fra Ukraina skal prioriteres. Ja. Siden vi føler en ekstra forpliktelse for å hjelpe til i den vanskelige situasjonen i Ukraina, så har vi strekt oss til 125 flyktninger, men da mener vi at det er ukrainere som også bør prioriteres. Vedtaket vekker sterke reaksjoner blant folk i dag. Det synes jeg var for dumt. Hvorfor er det dumt? Jo, ærlig talt, vi må jo ta imot de som trenger det. Det er kjipt. Det er litt dumt at det er andre som også trenger hjelp som ikke da får muligheten til å komme til et sted hvor de kan få tilrettelagt hjelp. Jeg synes det er litt trist at det skal være sånn. Det blir rasisme blant de folkevalgte. For KrF blir det et vanskelig samarbeid fremover. Altså, jeg står ikke for innholdet i det vedtaket, men jeg har stemt på det. Derfor føler jeg kvalme.